Dette er oksen 1279 Brennmål. Den kommer fra oppdretter Brennmål Melk DA fra Levanger i Trøndelag. Oksen er kolla. Far til den oksen her, det er 12015 Vestbygda, og morfar er 11284 Skretting. Dette er en veldig god okse på melk, da både på mengde og protein- og fettinnhold i melk. I tillegg er han god på utmelkingshastighet. Han er derimot ikke den beste kandidaten på kjøtt. Den er også sterk på både fruktbarhet og døde fødsler, men vær litt opp på andre sykdommer. På bein er han veldig god på kodeledd, men han har da en svakhet på hasevinkel. Han er veldig god på jur, da spesielt jurdybde, spenneplassering foran, jurfester og midtbånd.